Sitt. Sitt. Var nesten da. Vi prøver å gå ned. Ok, så det er et eller annet med den fallelemmen. Det er det jo. Nyprumpa! Sånn. Nå har ikke George noe penis mer. Og så døde Stobart. Skal vi se. Vi får ikke plukke opp noe mer herfra, eller? Da tar vi en liten prat med Joshua. Joshua Fringe. Jeez, are you some kind of nut? Åh, du er så vanskelig å prate med. Yeah, I got my clothes. Nå er du stille. Det som er hemmeligheten med sånne pek-og-klikk-eventyr, det er jo å se på ting som på en måte ser litt out of the ordinary ut, da. Så, sånn som den her røyken fra pipa her, den hadde de jo ikke puttet inn hvis det ikke var noe man skulle gjøre med det. Trusa på. Nei. Så jeg tar den og den, da. Hva er det der for noe? Kan jeg helle det ned i? Ah. Et geni! Se nå. Og så sperrer vi den inne med røyk! Nei, faen. Oi. Ja. Åh. Ja! Så hvis jeg nå da går under her, og så kan jeg... Der ja. Kloke ord. Nok en gang, George. Altså... Har du på deg sko? Ja, men hun er kjekk, stemmer ja. Fordi det vil sikkert bikkja ha etter hvert. Så det, den tar vi med oss. The packet was full of dog biscuits. And your jacket was full of stuff. Hvis jeg hadde klart å plystre, så skulle jeg plystre på det. Jeg klarer ikke å plystre. Vent da. Det blir mest blåsing, det blir lite låt. To the window! To the dog! Tar den opp på platform. Åh, nå! Nei! Nei, ikke! Nei! Åh! Nei, men! Nei, ja. Åh. Klatre opp i hjørnet. Der er bikkja. Åh, se på den da! Åh, det er jo dritkult. Vi ser jo at dette her er noe merkelig. To the window! To the sound! Oi. Ok. Aha! Så jeg skjønner! Sånn. Nei. Ok, la oss sjekke inventoryen vår. Vi har hundekjeks, vi har Captain Hook, vi har stein, vi har ting, vi har dart, vi har papir, vi har stjernepapir, leppestift, ting, mark, ark og truse. Jeg lurer på når jeg kommer til å få bruk... Oi! Hvor sprek du var da? Jeg lurer på når vi kommer til å få bruk for den trusa. Jeg kan ikke se for meg når det skjer. Åh, din, det er lyden av... Åh, ok. Skjønner ikke helt... Sign. It's a sign! Åh! Det var bra da, Mathis. Du sjekker ikke... Åh, Mathis, hva er det du driver? I'd stuck my fingers in there, I'd never be able to play guitar again. Men hvis du stikker en hook... Nå, George, get it. Oi, se på han. Karzak. Karzak, the evil boss. Så blåser han og bobler hele tiden, se. Blu, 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 blu. Så banker vi. Mitt navn er Pizza. Ja, men... If you know what's good for you, you'll open this door. What if I go? I'll kick your head in. Oi. Okay. I'll come out. Faen, hva skal jeg... Gud, nå blir det skummelt da. Ikke komme opp stigen da, liksom. Åh, det er sikkert noe med tønnene. Nei, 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 nei. Come out, you creep. Do a barrel roll. Kom hit. Stell deg her. Stell deg akkurat der. What was that noise? Shoo! Og så knakket han nakken. Ja, han knakket nakken. Det var koselig. Så koselig lyd. Da er vi inne.
Ok, kan jeg pirke deg åpen med for eksempel en dart? Nei. Kan jeg pirke deg opp med en stein? Kan jeg pirke deg opp med en hundekjeks? Sylindergreie? Mark? Ark? Lepensift? Stjerneark? Ark? Ark 2? Truse? Nei. Oi! Er det du som... Var det du som skjøy dama med? Guaramonte! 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 Jeg liker det, det er morsomt. Nei, ikke inn kjeks. Nei, det er Mantis, Mattis, Mattis. Ok, hvor skal vi da? Baton. Pling! Yeah!